Det er viktig at vi tillitsvalgte høres, og at arbeidsgiveren ser på oss som en ressurs når viktige beslutninger skal tas. Det er vi som møter pasienter og pårørende hver eneste dag, og vet hvordan vi kan skape de gode pasientløpene, samtidig som vi ivaretar arbeidsmiljøet og de ansattes helse. Jeg tror økt medbestemmelse også vil være billigere på sikt, for du får motiverte ansatte som jobber for arbeidsgiveren sin med både hjerte og hjernen, og det blir det effektiv drift av.